Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. Vi skal spille Call of Duty Modern Warfare Campaign Story Mode. Vi skal fortsette der vi slapp sist. Det blir episode 2. Hvis ikke du har sett nummer 1 og ønsker å se den, så ligger det link til den i beskrivelsen under den videoen her. La oss egentlig ta og så hoppe inn i spill og se hva som skjer videre. Ok, da var vi i gang her. Skal vi se, så ser faktisk ut som vi er i London eller et eller annet. Det ser faktisk sånn ut. Jo, vi har snipers in position. Ok, vi er i London. Ok. Sergeant. Heads up, white van. Ok, er det den de snakker om, den bilen? Se der, du. Se der. Ok, det så ikke helt bra ut. Så ut som de hadde planer om et eller annet som ikke er snilt. Ok. Skal vi prøve på? Oh, shit. Ok. Oh, shit, han har en bombe på magen. Selvfølgelig. Of course. Oh shit. Det gikk ikke så veldig bra. Den pågrepelsen gikk ikke så veldig bra, folkens. Skal vi se. Hvordan ser vi hva som er terrorist og ikke her nå, da? Det er jo definitivt terrorister, det her. Ok. Ok. Oh! Shit, den smalt også, den. Den smalt noe helt sykt. Sikkert ikke trygt å gå frem her hvis det er flere. Shit. De står opp på biler og skyter sivile, de. Var det en bak meg, eller så det bare sånn ut? Kanskje vi bare hatt et annet våpen eller pistol? Det hadde vært meget greit hvis vi faktisk kunne fått det. Kanskje vi kan ta et våpen for de? Vi prøver det. Oh shit. Wow! Dude! Det var en selvmordsbomber. Den tok mye liv også. Den tok alt for mye liv. Hadde de våpen nå, det her? Ok, det her tar helt av. Kan jeg ta den? Shit, altså. Ok, ikke en hyggelig dag i London, det her. Vi må egentlig finne ut hvor vi skal gå hen. Skal vi se, hvis vi... Wow. Det beste våpenet jeg har fått med her, men... Ok, han døde. Ok, han var ikke god å treffe. Vi tar reloadet, vi går nett bak her, skal bare se om jeg får tak i, kanskje vi kan få tak i, jeg vil ikke ha den. Hatt en eller annen litt bedre å skyte med her. Jeg husker på hvor vi skal da. Check the Tanto building, hostage. Ok, det er der borte. Shit, skal jeg dø igjen nå? Ja, da dør vi. Jeg har ikke peiling hvor han satt den. En latterlig dårlig våpen vi fikk der. Jeg er ikke fan av de burstgene. Ser han ikke, altså? Ok, vi nærmer oss. Oh, shit. Wow. Nok en selvmordsbomber der. Wow. Dude. Ok, vi får bare prøve å komme oss inn. Oh shit. Sorry, dude. Thank you. Det var hyggelig at du ville hjelpe meg. Captain Price. Sergeant Garrick.
Da har vi Captain Price, vet du. Alright. La oss gjøre det her. Jeg tror det er en gisselsituasjon her inne, eller et eller annet. Jeg mener det som står. Ikke så folk skal ta frem pistolen min, siden det våpen jeg fikk var udugelig. Ok, de trenger hjelp der oppe, det greit. Ja, vi kommer, vi kommer, vi kommer. Åh, shit, se her. Åh, shit. Ok, han har fått vest på seg. Åh, shit, med hengelås på, vet du. Det kommer til å gå bra. 5 sekunder. Ok, det kommer ikke til å gå. Åh, shit. Ok, han må faktisk bare kaste den over. Det var heavy. The bomb is clear, at least. Men dessverre så gikk jo han tapt da. I'm good. Ok, det kunne gått verre da. Det kunne gått verre. Hadde ikke vi fått han over der, så hadde hele sivilbefolkningen her død. Synes du fikk gjort ganske mye skade. You saved those lives. They sent us in half-assed. So everyone can just keep pretending we're not at war. You're a lie the fucking century, that is. Why have we got our hands tied? Let's just take the bloody gloves off and fight. Sir. Cool. We don't stand a chance in hell with these rules of engagement, Captain. They can tell us where, they can tell us when. Don't tell us how. My men were tracking that cell for weeks. You had actual intel on this? Quite a bit, sir. Okay, Garrett. You're with me. With me. Alright. Alcatala's claiming responsibility. Uzbekistan. Hvor i all verden er det han? Well, he made the liberation force on his side, so I've been contacted to see him. You know Commander Karim? We're acquainted. Use my name, or they'll kill him. All right. What is your message from Captain Price? Commander Karim. Call me Alex. I'm listening, Alex. This is classified. Hello, Radami. Jazul Halkom. Forty-eight hours ago, terrorists stole a shipment of Russian gas. Only Alcatala would do this. The Russians make no distinction between Alcatala and your people. And I make no distinction between Alcatala and the Russian army. They're both terrorists. We would never use these poisons. Then help us track it before they... Before they what? Take it to Europe? Or America? We live like this every day. Commander, it's time to go. Who is this? Alex, this is my brother and lieutenant, Hadir. You are CIA? He works with Captain Price. Then you kill Russians, yes? I have friends who can help us. But your sister decides what's next. Of course. My sister is in command. And the Russian army is still here. Okay. This occupation must end. That we can all agree on, yes? Yeah. General Barkov's men control the city. We have plans to change that. We have no missiles, but we have our ways. If you stay, we can help you. But if you stay, you fight. Yelling out to him. Then let's fight. Follow me. Okay, so Russerne har tydeligvis okkupert et område, eller deler av landet der. I tillegg så har de også gassen som vi er ute etter. The gas. Ok, så vi skal rett og slett gå og ambushe russerne. Embedded. Ok.
Ok, folkens, det var en kort liten episode der med Call of Duty Story Mode. Jeg tenker vi tar oss og avslutter der, og så fortsetter vi på neste mission i neste episode. Så uten vi skulle til å begynne på et nytt mission, så vi tar det i neste episode, så vi får fullført hele på en. Uansett, tusen hjertelig takk for at du så på. Gjenlegg igjen en kommentar eller en like hvis du likte videoen og vil ha mer Call of Duty på kanalen. Tusen takk for at du så på. Vi snakkes. Ha det bra.